Nergada. God dag igjen, mine damer og herrer, gutter og jenter. Vi spiller Amnesia Dark Descent. Of course, velkommen tilbake skal du være. Vi prøver å finne ut hva som skjer her. Vi har fremdeles ikke funnet ut helt hva vi skal gjøre. Så, vi får bare tøve nå, egentlig, er poenget. Som vi sa i forrige episode, så vet jeg ikke. Synes dere at vi skal... bear in mind at denne er filmet rett etter forrige episode, så det er ikke sånn at jeg ikke har lest. Kom ut av dere, skjønner sånn, altså. Fløtta meg ikke. Kom igjen nå. Ok, dere skjønner. Vil dere at jeg skal redigere bort... liksom, når jeg sliter? Eller skal jeg bare la alt være som råmateriale? Som sagt, så synes jeg det er bedre selv når... når folk ikke redigerer bort i playthroughs, så du får liksom sett hele greia. Så kan jeg heller spørre. Sånn som her, jeg regner med at det her... ikke for like mange views som episode 15, for eksempel. Men, episode 15 var fucking crazy. Hvem som er så lav at de må ha den her? Om jeg skal spørre, altså hvem? Altså hvem er sånn her? I can't reach it! Hjelp deg, hjelp meg, kamerad! Og så bare oppå der. Much better, now I can, Aha! Der har vi svaret, vet du. Der! Fann jeg svaret. Fuck! Ok, det var ikke svaret. Det var ikke svaret. Beklager. Nei. Yeah! Det er noe bak her. It's a me, Mario! Tok det den, han er rødlegger, så bare... Fuck, altså. Åh, dæven døtte, hvis jeg åpner her nå og den stablingen er borte. BALLS! DÆVEN! Hva som gjorde det? NEI! Hva skjer her? Kanskje vi skal replace noe shit? Just this, motherfucker. BAM! Fuck! Come on! Come on! Altså, man skulle tro at det var noe oppi der, jeg skulle, at kanskje jeg skal... liksom, inn der! La oss prøve. Vi skal stable det høyeste vi har klart. Ok. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake your booty. Shake your booty. Shake, shake, shake. Come here, you little. Shake, shake, shake! Faen! Shake, shake, shake. Shake your booty. Shake your booty. Nå har jeg blitt tatt for sånn copyright. Shake, shake, shake. Fuck you! Ok. Skal vi sjunge på en annen sang? Vi må ha en arbeidssang. Big Mr. Bob, come the... Kan jeg få rotere den her sånn som jeg vil? Der! Big Mr. Bob! Kan det fikses? Jeg vet ikke helt om det kan fikses. Vi får se om det er noe enkelt fiks, men vi får prøve. Big Mr. Bob! Klart vi kan! Nei, altså, nå forklarte jeg nettopp situasjonen at det ikke er sikkert at det er... Ok. Like this. I say, Det verste er at jeg tror faktisk jeg har... Jeg vet ikke helt hvor jeg har det fra det der. Men jeg tror jeg har det fra Toby, når han spilte Amnesia. Så jeg føler meg litt sånn her... som Hermet Rano. Keep in mind, jeg har ikke sett hans playthrough, så det er liksom min første gang jeg spiller gjennom det. Det er ikke noe sånn at jeg vet hva som skjer. Og det... altså, det mener jeg seriøst, for det har ikke vært noe artig for min del heller. Men jeg har sett et par videoer, og spesielt som Best Of-greier. Balls. Balls. PULSE! Nei, men gi deg nå! Du får ikke være med. Get out of my life! Nei, sier... Ok. Is it carefully now?
careful. Yes! I am the champion! Det er jo nesten langt igjen. When I get this feeling, I want sexual healing. Sexual healing, baby! Yeah! Yeah! Fuck me. Okay. Det var det fortsatt. Oh, baby! When I get this feeling, I want sexual healing. Sexual healing, baby! Sexual healing, baby! Ah! You motherfucker! Ooh, baby! Yeah! Yeah, girl! Cause baby, oh, when I get that feeling, I want some sexual healing. Sexual healing, baby! Yeah! Oh! Hvor mange var det som så første der? Boom! Boom, tjaka tjaka tjaka. Ok! Hopp! Sansei kua! What? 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 Skal den komme? Jeg har ikke feiling selv engang. Ja, noen ting jeg kan informere om er at jeg planlegger jo selvfølgelig en sånn best-off-serie etterpå. For at jeg har jo hatt et par funny moments. Og hvis du har forslag til noe best off, så gjerne bare kommenter under der du bare skriver liksom jeg digg i det som skjedde der for eksempel, eller jeg digg den kommentaren der, eller whatever. Åh, boss. For at etter igjen så er det jo liksom deres mening om hva som er best som burde tell. Så slipper jeg å sette og bare åh! Åh, beautiful! Slipper jeg bare å sette gjett meg til hva som er artigst. Selv om at det ser ut at de fleste synes det er dritartig når jeg har drit i buksa. Så... Kan du gi deg? Kan du oppføre deg? Gå bort! Jævla dust! Åh, fy faen, det her vil aldri gå bra. Åh, fy faen, jeg vet det. Åh, jei. Ok, vi trenger en til her og en til der, så er vi ferdig. Baby! Nydelig hvis du sier, så blir dette en litt lengre episode, for at jeg setter kamen her, og da blir det litt utferdig av en episode som er bare på 10 minutter. Baby, ei! Jeg har lyst til å bare... Hoppsan! Nei! Nei. Ok. Vi kommer også opp dit. Good. Shit. Careful now. Yeah, I'm liking this. Sjekk deg mest. Fy faen, se deg neste vekk her. Nei, slutt nå. Kjemmer meg ikke, ok. And baby. Seriøst, skru meg ikke. Hvorfor i faen er den her da? Kan du forklare meg det? Hvorfor? Hvorfor? Vent. Nei. Nei. Few cuts and bruises, da må vi bruke. London. All is good. Oh yes. Det var ikke det løsningen. Nei, hvorfor sjekker jeg ikke den veggen? Nei! Åh, da sto jeg her! Vent litt, la oss se her nå. Kanskje jeg skal ta bort den! Og så ser du her! Åh, det er jo faen med glory holes all the way! Insert penis her. Ok, vet du hva, drit i det. Hvor vi gjorde av alle de der rørene nå da. Kass, er det mulig? Er det mulig? Jeg har faen brukt 10 minutter på stabelen og fucking eske, altså. Ok, move on, folkens, move on.
Det er ikke noe å ta sånn på vei før. Bare chill. Vi hadde noe artig mens vi stavlet en skifløy om. Det er derfor det er denne døra, vet du. For at du skal kave at frem med de her. Jævla BS. Og så blir jeg ikke å finne den siste, vet du. Så skal jeg være sånn her 5-6 stykk, og nå er jeg 2. Ok. Noe der? Nei, ok. Hvor er de siste jeg har vært da? Jeg mener faen flere enn 2, gjør jeg ikke det? Kanskje det er bare 2? Jeg bare dobbelsjekker, skjønner. Ok, vi satser på det, bare 2. Og ser hva som skjer. Det verste at det, som regel, så er det så enkelt. Du tenker alt for vanskelig. Det er det som er mitt problem. Ok. Ja. Voila. Cause oh baby, when I get that feeling, I want some sexual healing. Wait no. Oh, balls to your face. How the fuck? Er det bare de to? Hvor er det da? Kan jeg ikke? Turn it like a little bit. Ja, men det betyr at vi mangler det igjen, rett og slett. Hva er det vi? Ja, vi mangler det. Cause baby, when I get that feeling, I want some sexual healing, baby. Cause baby, like, when I get that feeling, I want you to rub up against me, girl. I want you to feel my boxer shorts. I want you to... I will be dirty, yes. Baby, baby. Hvor er siste igjen? When I get that feeling. Der, yes! Yes! Au! Oh, that's good. And baby, oh! Oi, kom så vidt igjen der, ja. When I get... Den er... My pipe is so big, I can't get through the doors. Insert penis here. Come on, man! Åja, jeg bare tryllet den under der. And baby, oh! Daniel, is that you? What are you doing? Hva du mener? Jeg prøver å ordne sewersen her. Dere vil faen fuck opp alt. Daniel, is that you? Altså, for det ble ikke sånn... Sånn det bruker vi. And baby... Det verste var at jeg ble skikkelig satt ut av det der han sa nå. Jeg ble skikkelig sånn... What? Altså, jeg var så forberedt på noe at det skulle skje noe, at han Carl plutselig var her, eller noe sånt her. Men jeg vet... Altså, man ser jo på oppbyggingen av mappet. Mappet, faktisk. Av liksom den her regionen, at... Han kommer ikke, for hvor er det jeg skal sprenge han, liksom? Bruks regelverden som en liten lur plass. Man kan gjemme seg. A beautiful white oak, it seemed a testament to natural strength, being able to grow inside Brandenburg. Oh, alas! It was Alexander's studies and care which enabled the flower to blossom! Så ser dere. Åh, parkour! Hardoken! Ha! Whoop, whoop! Ah, yeah! Rull! Vi skal sikkert dit en gang. Det der var ikke lurt. Jeg er sånn, nei! Nei, men gi deg! Nei, men seriøst! Kutt noe ut! Hvor i hel... Oil drainage. Trenger mer oil. There's no need to fill it again! Sa brura. Nei, men... Nei, åh, nå begynner jeg å bli lei. Nå begynner jeg å bli lei og bare tull ting. Opp hele tiden. Altså, hva som... Hvor skal... Kjekk døra.
You want punch? Of course you want punch! Ah! And this doesn't do shit! Ah, come on, girl. I can... Yeah, girl. I can... You know what? I can pull your lever, girl. Yeah, like that. Nei, nei, hva er det der? Så vi bare... Give me that stone, bitch. Nei. Vi skal hvertfall ikke tilbake til han Carl. Den saken er grei. Men hvor skal han da? For det var jo ikke så... Da har det sikkert noe med det der styrringa gjør. Altså, styrring. Det der... Vekten. For det er sikkert det. The purpose of the inner sanctum had always been to study the orbs and find a way to force them to yield the power. However, he was still unaware of this. Hvordan kan han være unaware når du er nettopp testet han? Så det er det her som er kluet. Nå må vi jo egentlig bare gå og sjekke at Agne ligger på plass på sånn. Eller er det meningen at kanskje de skal stå sånn som de her? At det er derfor de står sånn? Det er sånn fasitsvar. Jeg bare, ok. Nei, oi, da må jeg pugge det. Skal vi se. Men du spiller vent. Ok, den helt til høyre før lyset skal ganske langt opp. Opp til den. Legg. Altså, det lager lyd her nå. Ok, der. Og så, den helt venstre skal være litt opp. For den, kanskje. Kiss baby, yeah. Nei, det var ikke den vi skulle gjøre på den her. And baby. Litt. Ja, come on, girl. Ah, yeah. Og så den siste. Den skal... Over den, ok. Baby, yeah. Oh, when I get that feeling, I want some sexual healing. Holy fuck, du kunne ha gjort det på en litt annen måte. Du skremte jo litt drit ut meg. Baby! Det tok meg bare 17 minutter der da. The blue light blinded him as it had done inside that murky tomb in Algeria was an emergency, but the Baron's firm hand held him back! Oh no! The Baron's firm hand. Yeah, Baron. You know, I like your firm hand. Nå må vi hoppe her. Shabana! Yeah! Oh! Ah! Balls! Jeg er så dum! Baby! Åh, det var det der. Ikke gå inn og gå med flammer. When I... Nei, men så gir jeg deg! HÄ?! HÄ?! Hvor skal han nå da?! Herregud! Hva som skjedde nå? Herregud, jeg har brukt 5 minutter bare på å gå til frem, for faen! Vent, er det noe her jeg skal gjøre? Er det en knapp jeg skal trykke? Er det noe sånn dritt? Er det denne døra som er oppe nå? Nei! Selvfølgelig ikke det, det har vært for enkelt! Det suger meg! Men der, mine damer og herrer, skal jeg takke for denne gang. Det har vært en ganske lang episode, det er... AHA! ALAS! Fuck yeah! Vi snakkes i neste fuckings episode! Hell yeah, bitches!